Her er video 9 om geometri i planet. Vi skal nå konstruere tangenten til en sirkel. Før vi gjør det skal vi bare se på noen begreper i forhold til sirkler. En er at sentrum er midten av sirkelen. Selve sirkelen kaller vi for sirkellinja. Den linja som går fra midten av sirkelen, eller sentrum, og ut til sirkellinja, kaller vi for radius. Den linja som går fra sirkellinja og gjennom radiusen og til andre siden av sirkelen, kaller vi for diameteren. Og diameteren går gjennom sentrum. En linje som går fra sirkellinja til en annen plass på sirkellinja, men som ikke går gjennom sentrum, kaller vi for en korde. Og en linje som berører sirkelen, på denne måten kaller vi for en tangent. Og den tangenten, den berører sirkelen på ett punkt. Og i det punktet der, der så vil vinkelen mellom tangenten og radiusen være 90 grader. Da skal vi konstruere tangenten til sirkelen, og vi skal nå konstruere tangenten til sirkelen i punktet P. Det vi gjør da, det er at vi tegner en linje som går fra sentrum og gjennom punkt P, så forlenger vi den utover et stykke. Og deretter konstruerer vi en rett vinkel eller normal på den linja. Så konstruerer vi en helt vanlig 90-graders vinkel her. Og så tegner vi opp streken. Og da har vi konstruert tangenten til sirkelen i punktet P.